Koronasituasjonen i Tynset, den fortsatt stabil. Men det betyr ikke at vi kan løsne på de råd og anbefalinger som gitt. Det viktig at vi lytter til hva myndighetene sier fortsatt. Men det jo sånn at dette her gjør kanskje hverdagen og den påskehøytiden som står foran oss litt kjedeligere enn det normalt ville være. Og da vi litt opptatt av hva vi kan gjøre for å live opp hverdagen for andre. Og Kulturetaten har jo gjort en del ting som kan gjøre påsken og hverdagen litt morsommere for deg da. Så kan ikke du si litt om det? Ellen Biblioteket har jo blant annet takeaway-utlån for påske. Ja, påska jo en lesehøytid for veldig mange. Og vi har jo alltid en topp i utlånet vårt rett før påske. Og i år jo vi stengt, men vi har jo fortsatt lyst til å hjelpe folk til å få bøker til påske. Og med den koronasituasjonen vi har nå, så var vi nødt til å tenke litt kreativt på det. Og da landet vi på løsningen med å ha et takeaway-bibliotek, som åpent nå hver dag denne uka her fra klokka 11 til 1. På utsida av Kulturhuset. Så kommer vi til å legge ut en del informasjon på hjemmesida til kommunen om hvordan dere bestiller og hvordan dere henter bøker. Ja. Og karantenekultur, det jo også et annet begrep som har kommet opp nå som Kulturetaten jobber med. Kan ikke du si litt, Ingvild, om hva det for noe? Jo. Karantenekultur det et tiltak som vi i Kulturetaten har satt i gang da, med en tanke om å nå ut til alle dere som sitter der hjemme og ikke kan komme til oss på Kulturhuset, så kan vi heller komme til dere. Det foregår på sosiale medier, i hovedsak på Tynset Kulturhus sin Facebook og Instagram. Og det fungerer sånn at hver dag så bytter vi avdelingen i etaten på å finne på et kulturelt sprell da. Og så langt så har vi hatt omvisning på kinoen og tegnekonkurranse. Det har vært informasjon om BookBytes og lansering av digitalt lånekort. Vi har hatt livestreaming av Riksteatrets gjengangere. Og så har vi også oppfordret dere der hjemme til å dele en sang dere kan, eller et dikt dere har skrevet, og det her gjelder for alle aldre. Og for dere som litt eldre, så hadde vi satt veldig pris på om vi fikk en historie eller noe fra da dere var ung. Så kan vi legge det på en virtuell scene da, på Facebook. Kjempebra. Da blir bare oppfordringen til slutt. Jeg går inn og lik alt som har med Tynset kommunebibliotek, Instagram, Facebook og Kulturhus å gjøre, for da får du med deg det som skjer.